Kjære tilhører, i år feirer Bergen at det er 950 år siden byen ble grunnlagt. Det er nå riktig nok en litt tvilsom påstand i seg selv, men den gir meg anledning til å snakke om alle de 900 årene på 95 minutter. Utregnet gir det nøyaktig 6 sekunder per år til å snakke om hva det som foregikk. Nå har jeg heldigvis lagt til en undertittel som heter «Med syvmilstøvler gjennom historien». For syvmilstøvler, vet dere, det er slike støvler som setter foten ned bare for hver syvende mil, slik at det blir lange perioder mellom hvert skritt. Som vi i større grad kan kanskje hoppe litt over, det er nok det jeg også er nødt til å gjøre, altså konsentrere meg om noen faser og heller gå lettere over andre. Men én fase må vi jo selvsagt gå grundig inn på, nemlig startfasen. Vi må jo vite hvordan oppstod byen, og når oppstod den, eller hvor tid, for å si det på mer gammeldags bergensk, og ikke minst hvorfor den oppstod. Dette er tre sentrale spørsmål som dukker opp i fagkretsene av og til, og som nå, i forbindelse med jubileet, har trengt seg frem til offentligheten gjennom avisspaltene og den slags. Så da tror jeg at jeg går løs på det første spørsmålet, som svar på hvordan byen oppstod. Så vil jeg påstå at den ikke oppstod i Bergen, men på Årstad. Nærmere bestemt på Årstadvollen, omtrent midt på den, omtrent der statsarkivet ligger i dag. Der lå kongsgården Ålrekstadir, som må ha vært hovedgården for hele dette distriktet. Tar vi en tur opp på toppen av Storhaugen, like bak statsarkivet, lukker øynene og i fantasien forsøker å rulle bort hele teppet av bebyggelse, vil vi kanskje kunne få et bilde av hvor majestetisk kongsgården var plassert. Med vid utsikt til alle kanter, midt på den fruktbare moreneryggen. Med åker og eng, men samtidig beskyttet av fjellene bak. Der det var godt med beite og jaktterreng og friskt vann i Mølndalselven like ved. Kort sagt, alt var en vikingetidsbonde kunne ønske seg. Den må ha gått tilbake til de aller første århundrene etter Kristi fødsel, men har kanskje ikke vært kongsgård hele tiden. Den kan ha blitt det på 700-800-tallet, da kongen satte en forpakter, såkalt årmann, for å ta imot alle de skattene og avgiftene i form av naturalier, som kongen hadde pålagt bønden rundt å betale. Så kom kongen selv med hele sin hird på i overkant 100 mann og spiste opp all maten før de dro videre til neste kongsgård. Forhåpentligvis klarte årmannen å få fylt opp igjen stabburet før kongen kom tilbake i neste runde. Det var slik småkongedømmene fungerte i vikingtiden. I vårt tilfelle omfattet kongedømmet kanskje de sentrale deler av Vestlandet, med kanskje 6-8 kongsgårder. Vi kjenner i alle fall til 4-5 av dem. Folk kom den gangen sjøveien, og for oss er det særlig viktig å finne ut av hvor kongsgården hadde sin havn og sine naust. Det nærmeste var selvsagt Store Lungåsvann, eller Alrekstadvågen, som den da ble kalt, som lå rett nedenfor kongsgården. Men selv om selve gården sikkert brukte en havn der,
vil jeg tro at den var alt for dårlig når kongen kom med sin store, med sine store leidenskib og hele sin hird. For det første var Nygårdstrømmen da like vanskelig å forsere som nå, avhengig av flor og fjære. For det andre hadde store lungeren da en tendens til å fryse til om vinteren, slik at den ikke var farbar. Og for det tredje kunne en fiende enkelt blokkere hele Puddefjorden, slik at kongen ble sittende i Saksen, så å si, og ikke komme seg ut. Nei, da tror jeg heller at man gikk fra Kongsgården, den korte strekningen, ned til Vågen, der havneforholdene må ha vært langt, langt å foretrekke. Så derfor, la oss slå følge med gårdsfolkene fra Årstad langs den urgamle ferdselsveien nedover til bunnen av Vågen. Innerst i området, der Vettelisallmenning søker ned mot torvet, er det faktisk også funnet arkeologiske bygningsrester som godt kan stamme fra et kaianlegg på 800-900-tallet. Dette kan passe svært bra, for et passende stort langskip den gang var på 60, kanskje 70 eller maks 80 fot, og trengte helst et naust. I alle fall trengte seil og mast og annen rigg et sted under tak, og mange fra hirden overnattet sikkert også her nede den tiden kongen bodde på gården sin. Kanskje en del av de matvarene som skattene brakte inn også ble oppbevart her nede for å slippe å bæres opp og ned igjen. Dessuten kan også andre varer ha blitt lagret der, handelsvarer som kongen og hans folk tok med seg i et forsøk på å selge langs kysten. Disse restene som nå er funnet kan således både funksjonelt og tidsmessig passe inn i et slikt bilde. Vi har en stolt spire til bebyggelse, om enn ikke bybebyggelse. Så kanskje en slags havnefilial, kan man kanskje kalle det, av Kongsgården. Men før vi går på leting etter der hvor byen virkelig kom, bør vi ta et overblikk over landskapet her nede ved å gjøre den samme øvelsen som vi gjorde oppe på Årstad, nemlig å lukke øynene og i fantasien forsøke å rulle bort hele dagens bebyggelsesteppe. Da møtes vi av et helt annet landskap. Så vidt jeg kan tolke gamle kart og prospekter, var terrenget her nede ikke på noen måte hvitt og storslått, men heller småkupert og knauset, med skrenter og dalsøkk, små myrer og små dammer, mer som utmark og beitemark og reite, med å regne enn som åker og eng. Dette gir jo et klart bilde av forholdet mellom gården Årstad og gården Bergen, hvis Bergen var en selvstendig gård. Men det er langt fra sikkert. Fagfolk har diskutert det i lang tid uten å komme til klarhet, og jeg kan dessverre heller ikke gi dere noen klarhet i det spørsmålet. Men svært mye tyder på at kongen eide ikke bare Årstad, men også det området her nede som ble kalt for Bergen. Ellers kunne han neppe ha drevet den utparselering av tomter som vi snart skal omtale. Først litt mer om stedet Bergen, enten det nå var en selvstendig gård eller ikke. Kjerneområdet må ha vært landstripen langs Fløyfjellet, slik navnet Bergen forteller om. Det betyr nemlig marken under fjellet, altså østsiden av Vågen, men jeg vil tro at også vestsiden av Vågen og hele Nordnesområdet, ja, videre til Synnes og Nygårdshøyden, ja, kanskje til og med alt land frem til Puddefjorden har tilhørt samme enhet.
og jeg for min del liker tanken på at alt dette lå som et belte under kongsgården Årstad. Men nok om det. Vi må tilbake til arkeologien, for i nordenden av Bergensområdet, opp mot Bergenhus, er det også gjort interessante arkeologiske funn. Koengen var opprinnelig en liten innsjø, kalt Veisand, som delte av Bergenhus i en egen liten halvøy. Like sør for dette området er det funnet rester av trestolper satt ned i bakken og tolket som gjerder mellom nokså regelmessige parseller, altså tomter. Tanken har vært at kongen delte ut disse tomtene til folk som kunne tenke seg å slå seg ned her og bli byborgere. Dette har neppe noe med kongsgården å gjøre. Dateringen er det også så sent som til 1020-årene, altså minst 100 år senere enn kongsgårdens havn der inne i Vågsbunnen, men også 50 år tidligere enn det vi vanligvis har satt bygrunnleggelsen til. Så da dette området ble oppdaget for noen år siden, vakte det visst furore om byen egentlig var et halvt århundre eldre enn det vi så langt hadde trodd. Men jeg tror ikke det. For det viser seg at det ikke er funnet noen bygninger på disse første tomtene. De som potensielt skulle ha overtatt og brukt dem, og således blitt byborgere, kan ganske enkelt ikke ha tatt imot tilbudet. Og da kan vi vel heller ikke snakke om noen at en by ble til, eller hva? Det var i neste omgang, 50 år senere, da det på nytt ble lagt ut tilsvarende parseller for overtagelse, at vi finner bygninger på dem. For å gjøre bildet enda mer forvirrende, men også enda mer komplett, må vi nevne at ikke bare arkeologene, men også botanikerne har drevet undersøkelser på begge disse stedene. Altså både inne i Vågsbunnen og her ute ved Dreggen. De har funnet planterester som for det første må skrive seg helt tilbake til 800-tallet, og for det andre må være importert av mennesker som ikke hadde noe med gårdsdrift å gjøre, sannsynligvis handelsfolk. Men derfra til å antyde at de stammet fra en bybefolkning, er etter mitt skjønn noe drøyt. Deremot kan de godt stamme fra et såkalt strandsted, en slags forløper til byen, men om et slikt har eksistert, og hvor det i så fall har ligget, aner vi ingenting om. Inntil arkeologene eller botanikerne kommer opp med noe mer håndfaste bevis, mener jeg vi forholdsvis trygt kan forholde oss fast ved det som sagatekstene hele tiden har hevdet, nemlig at Bergen ble grunnlagt av Olav Kyrre, sånn omkring 1070. Så vidt jeg kan se, har jeg nå besvart to av de tre grunnleggende spørsmålene, nemlig hvordan og hvor tid byen ble grunnlagt. Men jeg har ett spørsmål igjen, nemlig hvorfor. Hvorfor den kom, og hvorfor kom den akkurat her til Bergen? Også da mener jeg vi må lete etter svaret utenfor byen, ja langt utenfor byen. Våre andre middelalderbyer oppsto lokalt, som sentre i sine distrikter. I Oslo kanskje klarest, men tilsvarende i Trondheim, Sarpsborg, Stavanger, Hamar og andre steder der det kom middelalderbyer her i landet. Men altså ikke i Bergen. Nei, begrunnelsen for at Bergen ble by ligger etter mitt skjønn dels langt der nord i Lofotveggen og dels langt der sør på kontinentet. I nord kom Lofotsgreien,
inn i svære mengder hvert eneste år på etterjulsvinteren for å gyte. Da var det bare å ta den opp, kløyve den og henge den til tørk. For der oppe, på en kort kyststripe av Nord-Norge, er det eneste sted, sies det, med et klima som gjorde at fisken tørket før den råtnet. Og når den var blitt tørr, kunne den ikke råtne. Da var den konservert i 5, 6, 8, ja kanskje 10 år uten å forringes. Verken i smak eller i næringsinnhold. Dessuten ble vekten redusert til en femtedel, og tørrfisken ble således perfekt til å fraktes over lange strekninger. Og i sør på kontinentet flyttet en økende mengde av befolkningen bort fra landsbygden, der de kunne brødfø seg selv, og inn til byene, der de måtte ha tilført mat utenfra. Ser dere, her lå det an til et gigantisk handelssamarbeid, hvis det bare ikke hadde vært så langt mellom Lofoten og kontinentet. For med datidens handelsfartøyer, jektenes forløpere, tok det så lang tid å frakte tørrfisken fra Lofoten at mannskapet ikke kunne regne med å komme hjem igjen før høststormene satte inn. Selv om de dro nordfra så tidlig de overhovedet kunne om våren. Dette kunne ikke lokalsamfunnene der nordpå tåle. Enkelte ekspedisjoner sørover kunne gå an. Og slike kjenner vi også til. Men skulle man få handelen opp med tørrfisk opp i et visst volym, måtte man ha et sted underveis der man kunne mellomlagre varene, og så kunne andre overta stafettpinnen, så å si, derfra. Derfor er det, og akkurat der er det, at behovet for Bergen kommer inn. Som det mellomlagringssted man trengte. Dit kunne jektene fint komme nordfra med fisken, og fiskene rekke hjem igjen. Og dit kunne koggene fint komme sørfra og hente fisken videre. Dette har byen udiskutabelt levet av mesteparten av sin tilværelse, og er etter mitt skjønn også den beste begrunnelse for at byen overhovedet kom, og at den kom nettopp her. Det kan sies mye mer om dette, men det har vi ikke tid til, for nå er det på høy tid å gå løs på byens videre utvikling. Eller rettere sagt, vi må sette vår bys videre utvikling inn i en større sammenheng, som det så fint heter. For løfter vi blikket en smule, ser vi at det parallelt med vår bygrunnleggelse også foregikk to andre uhyre viktige prosesser her i landet i løpet av 1000-tallet, som direkte fikk stor betydning for den videre utvikling av vår by. Jeg tenker for det første på rikssamlingen. Det at vi gikk over fra de mange små kongedømmene til ett stort rikskongedømme. På mange måter var det da, og først da, at Norge som nasjon ble skapt. Intet mindre. Det har betydning for oss bergensere, særlig fordi det var herfra at dette rikskongedømmet ble styrt de par første århundrene. Så jeg tenker for det andre på kristningsverket, som ikke bare var et skifte av religion, men innebar en helt ny kulturell tenkning og holdning, og dessuten en helt ny tilknytning til Europa. Riktig nok har Trondheim hele tiden vært vårt religiøse hovedsete. Men raskt fikk vi et bispesete også her i byen, og erkebiskopen i Trondheim fant det også nødvendig etter en stund å ha en filial her
for å kunne følge med i utviklingen. En tilleggsbonus som kom i kristningen var dessuten at vi lærte oss en helt ny byggemåte, steinbyggerkunsten, som vi ikke hadde kjent til på forhånd, og at vi fikk del i den europeiske, latinske skrivekunsten, som var langt mer brukbar enn de gamle runene. Alt dette må vi også ha i tankene når vi ser på hvordan byen Bergen utviklet seg og tok form utover 1100-tallet. Til å begynne med gikk det særdeles bra. De som etter hvert tok imot tilbudet om en parsell og bygget på disse, ja, ble byborgere rett og slett, var for det aller meste handelsfolk. Utbyggingen startet fra nord, fra omkring Brabenken og gikk sørover. Parsellene hadde sine kortsider på 11-12 meters bredde mot Vågen og strakte seg derfra side om side oppover land mot Fløyfjellets fot. Dette er et bebyggelsesmønster som vi faktisk kjenner igjen på Bryggen den dag i dag. Bak bebyggelsen ble den gamle rideveien fra Årstad forlenget frem til Veisand, og derfra med en bro over til det vi i dag kaller Bergenhus. Men som da ble kalt for Holmen, fordi den da, som nevnt, langt på vei var en holme. På Holmen var det ingen bybebyggelse. For kongen må som grunneier ha reservert dette området til eget bruk. Her kom umiddelbart byens første kirke, den såkalte Lille Kristkirke. Men temmelig umiddelbart må de også ha påbegynt den store Kristkirken, som skulle bli byens steinkatedral gjennom hele middelalderen. Vi kan fortsatt se grunnrisset av den bak Håkonshallen. Omtrent på disse tider må dessuten kongen ha funnet ut at nå, da bybebyggelsen var kommet så godt i gang, var det også tungvint fortsatt å bli sittende på Årstad. Så han bygget en ny kongsgård ved siden av kirkene på Holmen og flyttet ned dit. Kongen på denne tid het Øystein Magnusson. Han hadde en bror, Sigurd, som også var konge, men som dro på jordsalfart, og mye av styringen av landet ble derfor overlatt til Øystein. Han fremmet byens vekst og handel og samferdsel og anla de to første klostrene, Munkeli på Nones og Nonneseter her ved biblioteket, og var på mange måter den første våre rikskonger som forsøkte å innlemme Norge i Europa. Fra hans tid må vi kunne oppfatte Bergen som landets hovedstad. Men etter at begge disse to brødrene, Øystein og Sigurd, var døde, var det slutt på idyll. Det dukket opp flere kandidater til å overta tronen, og vi gikk inn i den perioden som historikerne kaller for borgerkrigstiden. Det ble en meget dramatisk periode på rundt regnet 100 år fra 1130, men kanskje mer dramatisk på det nasjonalpolitiske enn det på det lokalpolitiske planet. Vi kan derfor tillate oss å hoppe over noe av den perioden, selv om mange av krigshandlingene og ødeleggelsene skjedde nettopp her og i byens nærmeste omegn. Blant annet er det jo litt spesielt at det var biskopen fra Oslo, Nicolas Arneson, som ut fra sin fortid her i Bergen anviste hvor baglerne skulle tenne på byen for best mulig effektivt å kunne brenne den opp natt til 11. august 1198. Det ble en av byens mange store branner. En annen geistlig, eller i alle fall halvgeistlig,
var en ikke ferdig utdannet prest som kom fra Færøyene og mente seg å ha rett til den norske trone, på et ytterst spinket grunnlag, riktig nok. Men han ble godtatt, til og med tatt til leder for det motsatte partiet, altså Birkebeinerne. Og vel var den som med sin strategiske kløkt, sin list og en god slump flaks faktisk la grunnlaget for den endelige seier av borgerkrigstiden. Han het Sverre Sigurdsson, talte romer midt imot, som det heter i nasjonalsangen vår, og var en slags blanding av Tordenskjold og Espen Askeladd, vil jeg mene. Men den som til slutt dro den endelige seier i land, var hans barnebarn, Håkon Håkonsson, som sammen med sin sønn igjen, Magnus, vel er å regne som landets to største konger noensinne. Da er vi kommet et godt stykke inn på 1200-tallet. Borgerkrigsuroen ga seg, og både landet og byen gikk inn i en storhetsperiode som den knapt har hatt noen gang siden. Det startet med at kong Håkon klarte igjen å gjøre seg til venns med paven, og fikk utvirket at en av pavens kandidater, Wilhelm av Sabina, ble sendt fra Roma til Bergen for å krone ham sommeren 1247. Riktignok regnet det så kraftig hele den sommeren at det ble umulig å få til det påtenkte utearrangementet. Sånn kjenner vi vel til i dag også. I stedet måtte festen foregå i et stort naust. Det syntes når kongen var i flaueste laget. Så neste gang vi hører om en stor fest her på Kongsgården i Bergen, er Håkonshallen bygget. Det var til bryllupet for hans sønn Magnus i 1261. Dette med regnsommeren 1247 var nok ekstra bittert, da det neste sommer viste seg å bli så tørt at det på ny brøt ut stor brann. Nå er vi midt i den nordeuropeiske høymiddelalder. Med tett kontakt landene og fyrstene imellom, kong Håkon er veletablert som monark av Norge i Bergen, men hans kongedømme omfatter langt mer enn dagens Norge. I nord er riktignok grensene ytterst uklare. Finnmark er i praksis fellesland mellom Norge, Sverige og Russland, men i sør er Götaelven grense mellom Norge og Danmark. Sverige har ennå ikke fått kontakt med Nordsjøen, så hele Bohuslän var norsk. I øst er Jämtland og Härjedal norsk. De største landområdene finner vi likevel i vest. Grønland, Island, Færøyene, Shetland, Orkenøyene, Hebridene og Man var norsk skatteland. Det er på en tur dit for å ivareta sine interesser at kong Håkon døde i 1263. Da var Norge på sitt største. Også i kirkelig forstand var Vesterhavsøyene viktige. Ja, erkebispestolen i Nidaros hadde faktisk flere bispedømmer under seg fra øyene der vest enn fra fastlands-Norge. Ytterligere eksempler på Norge og kong Håkons stilling blant de europeiske fyrstehusene var at hans datter, Kristine, ble giftet inn i den spanske kongefamilien i Castilla. Dessuten skal Håkon selv ha avslått et tysk tilbud om å overta den tyske keisertronen etter det såkalte interregnum i 1254. Han syntes det var mer spennende å være konge i Norge. Slå den. Men så døde altså han også. Og sønnen Magnus overtok. Under ham ble landet enda mer europeisert.
med høviske skikker ved hoffet her i Bergen, musikk, dans, fornemme klær, gode manerer, spise pent med kniv og gaffel og så videre, skrive brev til hverandre og ikke minst skrive lover. Magnus er kanskje mest kjent for det siste, og fikk derfor tilnavnet Lagerbøte. Dette var første gang noen hadde brydd seg om å samordne lovene for hele landet. Et juridisk pionerstykke også i europeisk sammenheng. Han innførte blant annet en spire til det vi kanskje ville kalle menneskerettigheter, ved at det ble forbudt å eie andre mennesker, for eksempel også treller. Magnus døde i 1280. Han hadde to sønner, hvor den eldste Eirik arvet tronen, mens den yngste, Håkon, ble utnevnt til hertug for det østenfjelske Norge, og flyttet derfor sitt hovedkvarter til Oslo. Det skulle komme til å bli et skjebnesvangert valg. For da Eirik overraskende døde uten arvinger i 1299, og Håkon derved arvet tronen, ble han boende der østpå. Og for første gang ble landet styrt fra Oslo og ikke fra Bergen. Enda verre ble det da kong Håkon, som ble da den senere Håkon den 5. Magnusson, døde i 1319 uten mannlige arvinger, og hans datter ble gift med bror av svenske kongen. De første skritt på nedturen var derved tatt. Den turen har etter mitt skjønn egentlig vi ikke kommet opp av ennå. Neste skritt var alle de utenlandske kjøpmennene som gjerne ville få fotfeste her i byen, særlig de fra Hansa-forbundet. Bergen var jo blitt en handelsmetropol, og mange strømmet hit sommerstid for å få del i godene. Ut gjennom slutten av 1200-tallet søkte de faktisk også hit for å kunne overvintre, for derved å kunne være først ute når nordfarstevnene startet opp om våren. Så lenge kongen satt her i byen, hadde hans autoritet, var den stor nok til å styre dette innen rimelighetens grenser. Men straks kongemakten var ute av byen, øket presset voldsomt. Det ble jo til at innen midten av 1300-tallet var hanseatene blitt dominerende på Bryggen, og var det i 400 år, som vi vet. Men nedturen stanset ikke ved dette. Den største byrden kom med båt fra England sommeren 1349. Der ombord fantes nemlig svartedauden. Den type pest er en bakterie som sitter i fordøyelsessystemet til en type lopper som igjen lever i pelsen på en type rotter. Normalt har hver rotte en 5-6 lopper, men noen ganger formerer de seg så kraftig, opp til 100 lopper per rotte, at da kan loppene presses over på andre dyr og eventuelt også på mennesker. Når man slik er bitt av et loppebitt, går det noen dager før sykdommen plutselig slår ut med frysninger, høy feber, sterk hodepine, oppkast og diaré. Så kommer byller over store deler av kroppen, som etter en tid blir nesten svarte på farge, og har formodentlig gitt navnet til pesten. Etter et par uker slik, går sykdommen enten tilbake, eller pasienten dør. Av de smittede pasientene regnet man med at minst 75% døde,
og de aller fleste mennesker ble smittet i denne perioden frem til sommeren 1350. Samlet sett ble henimot 2/3 av befolkningen revet bort. Noen mindre i byene, siden folk der bodde tettere. På 50 år ble således Bergens rolle i Norge og Norges rolle i Europa snudd fullstendig på hodet. Fra en rik stormakt til en fattig vasallstat. Vi kan ikke gå i detaljer her heller, men tenk bare på at så godt som all verdi i landet ble målt i jordarealer, og når 2/3 av all norsk jord ble verdiløst på grunn av pesten, så hadde det enorme konsekvenser for de som hadde eid denne jorden. Det var i stor grad kirken, og ikke minst klostrene, som sto for hele samfunnets helsevesen, sosialtjeneste og all undervisning. Når disse institusjonene nå plutselig mistet sitt økonomiske fundament, falt også mye av den, jeg vil si, velferdsstat bort, som hadde bygget seg opp under høykonjunkturen. Norge, og ikke minst Bergen, var i senmiddelalderen på denne måten utvilsomt mindre utviklet enn det den hadde vært i høymiddelalderen. Da tar jeg egentlig både 1300- og 1400-tallet med under ett. Hele denne perioden var en sammenhengende nedgangstid for så vel byen som landet, da kongen satt dels i Sverige, dels i Danmark, og da Norge med Bergen ble skjøvet lenger og lenger ut i Europas periferi. Det åpnet opp for utenlandske handelsmenn og håndverkere at de fikk større og større innflytelse, for den attraktive nordlandshandelen fortsatte med uforminsket styrke. Men nå med fremmede aktører som dro av gårde med fortjenesten direkte, mens vi bergensere ble sittende tilbake nærmest som barstatister, og forfalt mer og mer ned i armoden. Det ser vi ikke minst når vi går inn i neste periode, 1500-tallet, som kanskje er den mest dramatiske perioden av alle de 950 årene, og krever utvilsomt ekstra oppmerksomhet fra vår side. Det startet med et ball på rådstuen her i Bergen, og endte opp med vårt mest kjente heksebål på Nordnes. Mellom disse to begivenhetene lå en hel reformasjon, en fullstendig rasering av det kirkelige sentrum, et kongelig statskupp, en kriminalstatistikk uten sidestykke, og fremveksten av et litterært miljø som faktisk er blitt kalt bergenshumanisme. Og jeg har ingen sjanse til å ta for oss alt dette her. Men det var det innledende ballet på rådstuen det hele startet, at hertug Christian møtte den underskjønne Dyveke og hennes mor Sigbrit. Hertugen tok begge disse kvinnene med seg tilbake til København, der Dyveke ble forgiftet under særdeles mystiske omstendigheter, og Sigbrit måtte flykte fra landet sammen med den forhatte hertugen, som i mellomtiden var blitt kong Christian den 2. Men disse to hadde satt i gang en samfunnsomveltning, bort fra et adelsstyrt og et kongestyrt og borgerstyrt samfunn, som de i første rekke tapte, men der prosessen i neste omgang rullet videre, og dramatikken fortsatte under Christian den 2.s onkel, Fredrik den 1., Han døde i 1533, men rakk akkurat så vidt på forhånd å få gjennomført den store kirkesaneringen her i Bergen. Det er ganske utrolig. Men våren 1531, altså 5,5 år før reformasjonen ble innført,
Så får høvedsmannen på Bergenhus, Eske Bille, den aldrende kongen med på å rive ned hele det store kirkesentrum, med den praktfulle apostelkirken, som skal være bygget etter mønster fra Saint-Chapelle i Paris, med den store og den lille kristkirken, med hele bispeborgen og med dominikanerklosteret. Rive alt sporløst bort. Det verste var at Eske Bille også hadde fått den lokale biskops, ja til og med erkebiskopens stilltiende tillatelse. Stakkars de gudfryktige katolske bøndene fra Nordhordland som måtte utføre den jobben. Er det rart at høvedsmannen følte behov for å innynde seg ekstra hos erkebiskopen og sende ham en flaske akevitt, som i denne anledning for første gang ble nevnt i hele Danmark-Norge? Det gir meg også neste stikkord. For altså bare 5,5 år senere kom da den faktiske reformasjonen, som vi alle har feiret her for noen få år siden. Men ikke bare skiftet vi religion, inspirert av munken Martin Luther i Wittenberg, men kongen, som i mellomtiden var blitt Kristian den tredje, avsatte samtidig hele det norske riksråd, uten at noen røster hevet seg, la Norge inn under det danske riksråd og sendte formann for det norske riksråd i landflyktighet. Det var for øvrig den samme erkebiskopen, Olaf Engebrigtsson, som også opptrådde under kirkerivingen. Derved var den norske selvstendighet over, også formelt, og vi gikk inn i fasen som den danske provins helt frem til 1814. I tillegg til å skifte religion i reformasjonen, mistet vi altså både restene av vår nasjonale selvstendighet, og vi fikk gjennomført en politisk omstrukturering fra adelsvelde til kongemakt. Mot slutten av 1500-tallet fikk vi dessuten en serie med dramatiske begivenheter som vi også må ta en tur innom. Da toppet på mange måter konflikten seg mellom de norske og de fremmede handelsmenn og håndverkere. De fremmede holdt særlig til på Bryggen, men tyske og hanseatiske håndverkere holdt også til i Vågsbygd. På denne tid vokste det så smått frem et borgerskap i byen. Det var spiret til det jeg så vidt nevnte under omtalen av Kristian den 2. Men hverken de fremmede kjøpmennene på Bryggen eller de fremmede håndverkerne i Vågsbygd var innstilt på å følge de bergenske forskriftene for borgerskap. De fulgte forskriftene fra de byene som de kom fra i Tyskland, særlig fra Lübeck. Det kom til trusler og håndgemeng, og til slutt måtte lensherren på Bergenhus, som da var Christoffer Valkendorf, sette hardt mot hardt, og forlange at enten dro håndverkene hjem igjen, eller så innordnet de seg det bergenske borgerskap. Fullt så vellykket var ikke hans utspill overfor kjøpmennene på Bryggen, som var for sterke og hadde større sympati hos kongen i København. Resultatet var da også at de ble værende på Bryggen i enda 200 år. Her skylder jeg å skyte inn at hele Bergens topografi hadde endret seg nok så radikalt i løpet av 1500-tallet. Hvis vi tar utgangspunkt i Svartedauden midt på 1300-tallet, bestod Bergen da i all hovedsak av Bryggen og Vågsbygd. Nordnes var i liten grad bygget ut, bortsett fra at restene av Munkeliv kloster fortsatt lå på toppen, og erkebispegården ved strandkanten litt lenger ute. Men ettersom det bergenske næringsliv begynte å ta seg opp igjen på 1400- og særlig på 1500-tallet, ble det også behov for utvidet tomteland her,
og da var strandsiden enkel å gå løs på. Rundt midten av 1500-tallet var det således bygget ut av skilje også på denne siden. Blant annet hadde den nevnte lensherre Kristoffer Valkendorf bygget seg sin privatbolig på Nordnes-siden. Men helt innerst i Vågsbunnen, da han dro fra Bergen i 1560, skjenket han huset sitt til byen som nytt rådhus, og det står der fortsatt som det gamle rådhus. Likeledes bygget den neste lensherren, Erik Rosenkrantz, sin privatbolig på samme side etter en brann i 1561. Så makeskiftet han eiendommen sin med Sandviken hovedgård, men også hans opprinnelige bolig står fremdeles. Vi kaller den Muren. Legg også merke til at da Rosenkrantz bygget sitt tårn på Bergenhus, lot han den truende hovedfasaden ikke vende mot en eventuelt fiende som kom seilende inn byfjorden, men mot hanseatene på bryggen. De var fortsatt hovedfienden. Men i de samme årene, altså i 1550, 1560, 1570-årene, blomstret det også opp en kultur her i byen, med filosofiske og historiske interesser av et hittil ukjent omfang. Begge de to nevnte lensherrene var med på dette. En enda mer sentral person var teologen Gjemle Pedersen, som skulle ha vært innsatt som den siste katolske biskop, men som i stedet ble den første protestantiske superintendent, som protestantene satte på sin nye biskoptittel. Men aller viktigst i denne gruppen, som i ettertid gjerne er kalt Bergenshumanistene, var utvilsomt Absalon Pedersen Beyer. Pleiesønn av Gjemle, han hadde studert teologi ved universitetene i København og Wittenberg, og kom hjem igjen i 1552 som ihuga protestant. Denne gruppen produserte en rekke skriv, blant annet Bergens eldste beskrivelse og historie, den anonyme Bergens Fundas, som danner utgangspunktet for en rekke senere bybeskrivelser. Men det skrivet vi kanskje skal være mest glad for, er Absalons dagboknotater, der han for første gang fører oss rett inn i byens dagligliv med følelser og dåp, dødsfall og mord. Kan bare gi noen smakebiter her. Byen hadde på dette tidspunkt, la oss si, 6-7000 innbyggere, men med en sterk mannlig dominans. Dels fordi det på bryggen satt 2000 mann i sølibat, dels fordi byen ble besøkt i flere uker hver sommer av minst 2000 nordlendinger under nordfarstevnene. Til gjengjeld lå skjenkestuene, som oftest med tilhørende bordell, tett som hagl langs Øvregaten og i Vågsbunnen. Tollekniver hørte med til hver manns utrustning den gang, og kom ofte i bruk. Resultatet ble 3-4 drap årlig, noen år opp mot 8-10 drap. Ikke rart at Absalon selv karakteriserte Bergen som søster til Sodoma og Gomorra. Han var gift med trønderjenten Anne, som helst holdt seg i bakgrunnen inntil Absalon døde i 1575, men som fra da av ble kjent nok. Ja, Absalon skulle i sin grav nok bare ha visst, ja. For å gjøre en 15 år gammel historie kort, så ble Anne, med tilnavnet Pedersdotter, anklaget for å være heks, og ble brent på bålet på Nordnes 7. april 1590. Det var en av de hekseprosessene i Norge som innledet hele serien
frem til 1690, og på de 100 årene ble ca. 1000 personer anklaget i Norge, og 307 av dem ble domfelt og henrettet, de aller fleste ved brenning. Derved må vi kunne erklære oss ferdig med 1500-tallet og gå løs på 1600- og 1700-tallet langt mindre detaljert. Ikke fordi det skjedde jo like mye i de århundrene som før og etter. Men det som skjedde var mindre epokegjørende og hadde færre konsekvenser. Fra 1600-tallet må jeg likevel få lov til å nevne fire forhold. Det ene var den endelige innføringen av eneveldet i 1660. Strengt tatt var det et statskupp som kongen gjennomførte sammen med borgerskapet i København. For oss var betydningen først og fremst den at eneveldet gjorde slutt på adelsveldet og sementerte embetsmannsstaten som den gjeldende samfunnsmodellen i Danmark-Norge. Det vil si det absolutte byråkrati frem til 1814. Det neste forhold var en hendelse som foregikk midt i Bergen, men som egentlig ikke hadde noe med Bergen å gjøre. Jeg snakker da om slaget på Bergen Våg 2. august 1665 fra klokken 6 til klokken 9 om morgenen. Der den britiske marine og den hollandske Ostindieflåte braket sammen. Det eneste de har etterlatt seg av vareverdi er en engelsk kanonkule i domkirkeveggen, som riktignok har måttet festes på plass på nytt flere ganger siden. Det tredje forhold var en fangstmann, kjøpmann og industrimagnat, slavehandel og finansakrobat Jørgen Tormølen. Han var sannsynligvis den mest fantastiske bergenser noensinne, og var den rikeste mann i kongeriket, men døde som en fattig lasaron i København i 1708. Jeg har snakket om ham flere ganger tidligere, også i disse lokaler, men må denne gang dessverre overlate ham til selvstudium. Det fjerde forhold gjelder også en person, en god venn av meg, nemlig Ludvig Holberg. Han ble født og vokste opp her i byen, men forlot den før han fylte 20 og kom aldri tilbake. Fra 1700-tallet må jeg få nevne et par andre forhold. Fredag 19. mai 1702 brøt det ut nok en bybrann her. Sannsynligvis den største i byens historie. Den startet i Marken og tok med seg all bebyggelse nordover til Holbergsallmenningen på nordsiden og til Dregsallmenningen på bryggesiden. Dette utgjør ca. 8/9 av det daværende Bergen. Våren 1765 oppstod den første strilekrigen. I egentligste forstand var det slett ingen krig mellom strilene og bergenserne. Men et sosialt opprør fra allmuen mot de styrende myndigheter i anledning en helt urimelig ekstra skatt. Men så var det jo allmuen da, som stort sett var striler, og de styrende satt stort sett i byen. Så nærmer vi oss 1800-tallet, med Napoleonskriger og 1814 og alt det der. Da øker også dramatikken, og vi må dvele litt rundt enkeltbegivenhetene. Den første delen av Napoleonskrigene ga gode forhold til det bergenske næringsliv, men fra omkring 1809 snudde det totalt og ble en katastrofe for mange. Diktet Terje Viken gjelder riktignok byen Grimstad, men kunne like gjerne ha beskrevet forholdene her i Bergen. Så har vi selve 1814, sannsynligvis det merkeligste enkeltår i vår historie.
Tenk dere, biskop Johan Nordahl Brun holdt en glødende preken for 4000 mennesker i domkirken. Hvordan i all verden fikk man så mange inn der, og uten høyttalere? Ufattelig! Bergen sendte så 4 representanter pluss 1 fra Forsvaret til Eidsvoll, der vår Kristi ble sekretær. Og stort sett de samme representantene til det ekstraordinære storting i Moss på høstparten. Der blir Kristi president. Men de bergenske representantene måtte også ta med seg et bundet mandat mot enhver union med Sverige, slik at Kristi måtte stemme mot den avtalen han selv hadde vært hovedarkitekten for. Av og til er vi steikerare. For midt i all gleden over å bli selvstendig nasjon igjen, er vi egentlig inne i en dyp krise. Krigen har utarmet, finansene er i full oppløsning, Kristiania etableres som hovedstad, hvilket krever en rekke nye institusjoner som må finansieres. Det gir likevel en viss grunn til vekst som Bergen altså ikke får glede av. Og Bergen går dermed inn i en slags hviletilstand. Midt i 1830-årene går Kristiania forbi Bergen i folketall. Da kommer også formannskapslovene, som gir demokrati ikke bare til det nasjonale plan, men også til det lokale. I Bergen får vi bygningslov, statskonduktør og en rekke andre kommunale byråkrater. Det største vendepunkt kom likevel midt på 1800-tallet, så der må vi gå noe grundigere til verks. Dette store skillet kalles vi gjerne industrialisering. Men skillet inneholdt så uendelig mye mer enn industri. Det inneholdt enorme sosiale forskjeller. Det inneholdt store forskjeller i bebyggelsen og i byens utseende. Og det inneholdt en helt annen kultur og levemåte. Kort sagt ble det klassiske borgerlige samfunn introdusert da, til forskjell fra embetsstaten som inntil da hadde blomstret. La oss starte med befolkningsutviklingen. Bergen hadde som nevnt kommet dårlig ut av Napoleonskrigen, med klar tilbakegang i antall innbyggere frem mot 1815. Så begynte en sakte oppgang i 1820-årene, en ny stagnasjon i 1830-årene, og deretter en ny vekst. Først sakte og forsiktig, så kraftigere inntil omkring 1850. Fra da av fortsatte veksten nesten eksponensielt, og nådde ved 1900 3 ganger så mange som det den hadde hatt rundt 1850. Jeg vil tro byen aldri har hatt en tilsvarende vekstrate noen gang. Men hvor kom alle disse menneskene fra? Vi greide ikke å produsere dem selv, så de må ha kommet utenfra, men ikke lenger fra utlandet. De kom fra resten av Norge, særlig fra de omkringliggende distriktene på Vestlandet. Dette er kalt strilenes inntogsmarsj til Bergen. I stor grad var dette yngre mennesker uten særlig fremtidshåp der de kom fra. I byen ble de alle slags arbeidere, tjenestepiker, politikonstabler, håndverkslærlinger og lignende, som alle var yrker nederst på den sosiale rangstigen. Både den sosiale sammensetningen og alderssammensetningen forrykket seg derved kraftig. Neste spørsmål var hvor alle disse menneskene bor hen. Nesten 50 000 nye bergensere på 50 år ble litt av en utfordring for den unge kommuneadministrasjonen.
og det var utenfor enhver tanke at kommunen selv skulle stå for boligutbyggingen. De maktet bare å legge til rette. Til gjengjeld gjorde de det ved å ta i bruk helt nye og jomfruelige områder av byen til tomteland. Kommunen gikk så langt at de utarbeidet en reguleringsplan allerede i 1853-54, den første reguleringsplan i moderne forstand i vår bys historie. Over det store området fra toppen av Torvallmenningen til toppen av Nygårdshøyden og fra Nøste til Lille Lungåsvann, som da også var bygrense. Innenfor dette området la de inn 27 nye kvartaler og 12 nye gater mellom disse. Men halvannet år senere oppsto en brann i Vågsallmenningen, som tok med seg all bebyggelse fra denne allmenning og sør til Lille Lungåsvann. Brannstrøket lå kant i kant med det nyregulerte området, og altså også inntil den gamle bybebyggelsen. Derved var det bare å ta frem igjen reguleringsplanen og føye 8 nye kvartaler til og 2 nye hovedgater, nemlig Olav Kyrres gate og Kristis gate, samt noen tverrgater til også. Alle disse gatene var rette, og kvartalene var firkantete sjakkrutemønster. Så lenge man var nede på flaten gikk det bra, men oppover skråningen mot Nygårdshøyden ble gatene svært bratte for et hestekjøretøy. Det brød man seg likevel ikke noe om, for dette var siste mote innen internasjonal byplanlegging. Og alle byer av noenlunde størrelse skulle bygges ut nettopp på denne måten. Husene skulle ligge i en samlet firkant langs yttersiden av kvartalene, slik at det dannet seg en gårdsplass i midten. Der var det utedoer, tørkesnorer, ved- og koksboder og en masse rotter. Selve husene i Bergen var for det meste i 3 etasjer med yttervegger i pusset mur eller murforblending, mens gulv og tak var i 3. Derfor betegnelsen skorsteinshus. Dette mønsteret ble brukt konsekvent i de nyregulerte områdene, men etter en byutvidelse i 1877 ble mønsteret også tatt i bruk derfra og videre sørover, hele Nygård og senere også på Møllenpresiden. Dessuten en klatt ved Nonneseter og en tilsvarende klatt ved Helgesens gate på nedsiden av Støletorget. Men før det hadde vi hatt de aller første forsøk på sosial boligbyggeri her i byen. Et privat selskap med formål å bygge billige boliger for arbeiderklassen fikk tildelt tomt på oversiden av Støletorget og bygget der 2 lange blokker i 3 på opp til 2 etasjer med 48 familieleiligheter i hver. Hver av leilighetene ble da på 28 kvadratmeter. Etter få år brant den øverste av blokkene, mens den nedre står der ennå, og gjerne blir på folkemunne fortsatt kalt boligen. Senere kom det et større prosjekt på Eidemarken like ovenfor. Her ble det regulert inn 16 lange og smale kvartaler mellom brede gater, helt etter samme prinsipp som er i sentrum. Men her lå kvartalene langs etter terrenget, og ikke på tvers. Det var nå i alle fall en viss forbedring. Her ble husene bygget i 3 og med gavlene mot gaten, således ikke svært forskjellige fra de mer tradisjonelle bergenshus. På baksiden kom det små hageflekker for matauk. Frem til 1875 ble det reist 68 slike hus med 3-7 familier i hvert hus.
Til sammen ca. 1700 mennesker bodde følgelig her. Blant annet Audun Hetland, som har skildret dette miljøet i strek og ord i sin bok Kampen for tilværelsen. Her vil det anbefales. Men selv om disse områdene ble bebygget med boliger utenfor den gamle bybebyggelsen, men innenfor de gamle bygrenser, så ble dette alt for lite. Byen ble for trang og måtte utvides. Det skjedde som nevnt fra og med 1877. Da ble de to såkalte landsognene, Sandviken og Nygård, innlemmet i byen. Dette var første byutvidelse på flere hundre år, og illustrerer på en god måte den boligkrisen man nå var kommet opp i. Og derved er vi tilbake til den generelle utbyggingen nede i de regulerte områdene i sentrum. Da utvidelsen kom, fortsatte utbyggingen videre sørover på Nygård. I løpet av de siste 15-25 årene av 1800-tallet akselererte utbyggingen så til de grader at til sist må vi kunne snakke om en ren spekulasjon. Medvirkende var nok også at kommunen forberedte en ny bygningslov som kom i 1899, der kravene til prosjektene og deres dokumentasjon var vesentlig strengere. Utbyggerne fikk plutselig det travelt. Hele byggebransjen glødet. Særlig finansieringen av den løp fullstendig løpsk, med midlertidige panteobligasjoner i verdier som ennå ikke var skapt. Enkelte tomter femdoblet sin verdi på 15 år. Det er klart at sånt måtte da gå galt. Krakket kom da også høsten 1899. Og firmaene gikk over ende som dominobrikker. Bransjen lå fullstendig som død i en tiårsperiode. Frem mot 1898 ble det ferdigstilt ca. 1000 boliger årlig i Bergen. I 1901 ble det ferdigstilt 2 boliger i Bergen. En annen konsekvens av den enorme byggeboomen var at kulturminnet Bryggen kom virkelig under nytt press. Den var nærmest gått ut av bruk allerede, og forfallet gikk i retning av slum. Noen av grunneierne fikk, sammen med kommunen, utviklet et prosjekt som gikk på riving av den søndre halvdel, minus Finnegården riktig nok, der eieren satte seg fullstendig til motverge. Selve rivingen var avsluttet før krakket, men gjenoppbyggingen kom til å ta tid. Likevel er det ingen tvil om at intensjonen var at også den nordre halvdel av Bryggen, den som nå har fått verdensarvstatus, og som vi er så stolte over, skulle rives og totalt fornyes. Krakket var faktisk redningen dens. Men selv med dette byggeriet ble det for få bygninger og for lite næringsareal. Utbyggingen klarte ikke å henge med befolkningsveksten, og lokalene ble trange og usynne. På boligsiden måtte stuene være stuer bare på dagtid, mens de var soverom om natten med madrasser strødd utover gulvet. Stort sett hadde hvert individ en 4-5 kvadratmeter å boltre seg på. I dag har vi henimot 60. Så har vi hele næringssiden med store nye arbeidsplasser, særlig innen skipsindustri, innen jernstøping og innen tekstil.
Den første helsemessige advarsel hadde vi fått allerede i 1898-99 i form av en koleraepidemi som smittet 1000 bergensere og tok med seg vel 600 av dem i løpet av 4 måneder. De aller fleste fra samfunnets laveste samfunnslag. Resultatet førte det også til, eller var i hvert fall en sterkt medvirkende årsak til, at byen fikk sitt første offentlige vannverk. I en regnby som Bergen skulle man kanskje tro at det ikke var så påkrevet, så viktig, men det var heller, og det var det kanskje heller ikke på Bryggesiden eller i Vågsbunnen, men hva med Nordnes? Hva med Nygårdshøyden etter hvert som den også ble bygget ut? På nyåret 1855 sto i alle fall vannverket der helt ferdig bygget ut. Ikke til stor nytte, ikke minst for brannvesenet. Til gjengjeld gikk det 25 år før renovasjonen og kloakken kom etter. Men det er nå en annen historie. Samtidig ble det også bygget ut et gassverk, parallelt med plassert omtrent der hvor biblioteket senere kom, og i felles grøfter med vannverket. De gikk først til offentlig gatebelysning, men ble også ganske raskt tatt i bruk i husene til matlaging og oppvarming. Mange husker sikkert ennå disse gassblussene på kjøkkenet. Utviklingen av kulturlivet er kanskje det siste vi skal gå inn på i denne heksegryten som siste halvdel av 1800-tallet var. For også på den fronten skjedde det et paradigmeskifte nærmet, både i landet og ikke minst her i Bergen. I alle fall kom 3 av 1800-tallets mest kjente norske kunstnere fra Bergen. Jeg tenker på I.C. Dahl, på Ole Bull og ikke minst på Edvard Grieg. Dahl brakte med sine malerimotiver mye av den norske natur ut i Europa, og derved forberedte den senere turismen. Men han brakte også mye av den europeiske kulturen hjem til Norge i form av de initiativer han tok til Nasjonalgalleriet, til Bergen Kunstsamling, Fortidsminneforeningen osv. De er kanskje mindre kjent enn han som utøvende kunstner. Når det så gjelder de to musikerne, Bull og Grieg, hadde det vært spennende og en gang å sette disse opp mot hverandre i en bred analyse. Det er det ingen tid til her, dessverre. Og i dag opplever vi dem vel kanskje ikke så jevnbyrdig heller. For Grieg er vel så mye kjent som Bull. Slik var det ikke i samtiden. Bull var en god generasjon eldre enn Grieg, men også langt mer utadrettet. Var entertaineren, så å si. Var yndlingsmusikeren til verdens ledere. Fikk de unge damer til å besvime tilsvarende det Elvis Presley greide mange, mange år senere. Drev teater, var samfunnsdebattant, nesten som en politiker, og så videre. Grieg hadde til gjengjeld sin musikk. Som komponerende og utøvende musikere var de begge opptatt av den gamle norske musikktradisjonen, og brakte den ut i verden og inn i fremtiden. Bull var også opptatt av å bringe det norske frem gjennom teater. Han startet det første norske teater her i byen. Christiania Teater lå riktignok flere tider foran, men der spilte de bare utenlandske stykker på dansk. Bulls norske teater her i Bergen var læreår, ikke bare for Henrik Ibsen,
men også for Bjørnstjerne Bjørnson, og var i det hele tatt en sterk bidragsyter til hele den nasjonalbyggingen som kom ikke minst utover i siste halvpart av 1800-tallet. Men, kjære tilhørere, skal vi få tid til noenlunde resten av historien vår, så må vi nå forlate 1800-tallet, uansett hvor mye ellers vi kunne ha sagt om det, og bevege oss inn på 1900-tallet. Til gjengjeld er flere av oss noenlunde kjente, i alle fall de siste tiårene av det århundret, så til en viss grad er det her tilstrekkelig å pirke litt i hukommelsen, kanskje. Men vi må jo starte med det, med begynnelsen der også. Og da finner vi at 1900-tallet begynte omtrent tilsvarende med 1800-tallet. Befolkningen var riktig nok i ferd med å stabilisere seg, og boligbyggingen var i ferd med å ta igjen behovet. Men for øvrig så levet det borgerlige samfunn i beste velgående. Inntil skuddene falt der nede i Sarajevo 28. juni 1914. Det ligger langt utenfor vårt tema å gå inn på hele de politiske intrigene som falt som følge av disse skuddene, og som førte inn på Første verdenskrig. Men hovedvirkningen av den må vi ta med, for de ble store, selv om vi forsøkte i det lengste å være nøytrale. Det startet med en kortvarig panikk. Folk hamstret mat og brensel, tok alle sparepengene ut av bankene og gjemte dem i madrassen, og rømte fra byen hvis de hadde noe sted å rømme til. Men utover høsten roet gemyttene seg, og situasjonen ble i grunnen nok så normal. Vi var som sagt nøytrale. Riktig nok steg konjunkturene, og noen tapte, og noen tjente på det. Som et eksempel kan nevnes at en tønne saltsild kostet før krigen 10-12 kroner på Bergen havn. Allerede i september 1915, altså da krigen hadde vært i vel et år, så var den kommet opp i 40 kroner. Så det viser litt om inflasjon. Men verre skulle det bli, for nede i Europa raste skyttergravskrigen. Frontene flyttet seg ikke en millimeter. Kampene krevet bare stadig flere soldater. De som ikke falt for fiendens kuler, omkom av sykdom og sult. Det var et helvete der nede i leiren. Etter hvert som stadig flere ressurser gikk med, uten at noen løsning kom i sikte, gikk det på nervene løs. Og det å få en slutt på det hele ble etter hvert mye viktigere enn det å vinne. En ny fase inntrådte således høsten 1916 og kulminerte da Tyskland fra 1. februar 1917 erklærte den uinnskrenkede ubåtkrig også mot nøytrale land. Norge ble involvert i krigen uten å være krigførende. I sjøfartsbyen Bergen gikk omtrent halvparten av tonnasjen tapt, eller totalt 168 skip og 292 sjøfolk. Det utviklet seg en oppfatning at de bergenske rederne spekulerte grovt i dette. Det tror jeg vi som hovedsak må kunne si ikke er riktig. De etablerte rederiene var stort sett ansvarsbevisste, men det utviklet seg en spekulasjonskultur, særlig blant unge menn uten forpliktelser, med kontinuerlig omsetning av skipsaksjer. Store formuer bygget seg opp
på lånte penger og forsvant igjen ofte like fort som de var skapt. Det at noen våget, og noen våget ikke, at noen lyktes, og de aller fleste lyktes ikke, ga en svær usunn stemning av misunnelse og mistillit, som i neste omgang førte til politiske spenninger og motsetninger. Bybefolkningen led ved mangel på brensel, mangel på varer, rasjonering, lange køer og generelt usikkerhet frem mot den tyske kapitulasjonen i november 1918. Men før vi helt forlater krigsperioden, må vi ta med to lokale begivenheter. Fra 1. juli 1915 ble hele Årstad herred innlemmet i Bergen, og spørsmål om tomteland var derved løst i overskuelig fremtid. 15. januar 1916 brøt det ut en brann nederst på murallmenningen, som siden er kalt Bergensbrann, selv om Bergen har hatt mange andre branner også. Den startet 16:45 lørdag ettermiddag, og søndag morgen våknet bergenserne opp til en ny by uten sentrum. Området fra murallmenningen til Smålungeren, fra Engen og Ole Bulls plass til Rådstueplass og Småstrandgaten, var borte. Mellom 3000 og 4000 mennesker ble hjemløse, fordelt på 612 leiligheter siste. Dessuten en rekke butikker, kontorer, serveringssteder og så videre forsvant tilsvarende. Så må vi da gi oss mellomkrigstiden i Vold. En tid da usikkerhet og spenning fra krigens tid fortsatte i langt større grad enn det vi skulle ha trodd. I første omgang oppfattet nok de fleste freden som en stor lettelse. Mye av den ytre usikkerheten var borte, for eksempel knyttet til skipsfarten. Men det at vi også hadde hatt en ødeleggende bybrann, der gjenoppbyggingen bare så vidt var kommet i gang, forstyrret egentlig ikke stemningen allikevel, av at nå var alt normalt igjen, og vi skulle gå tilbake til den gamle og lykkelige tilværelsen fra før krigen. Men slik ble det likevel ikke. Gjenoppbyggingen etter brannen var bare en delgrunn til det. En minst like stor delgrunn var de mange kraftige konjunkturkastene som skulle komme utover i 20- og 30-årene. De var til dels selvforskyldt innenlands i et lokalt spekulasjonshysteri i eiendommer som fortsatte også etter krigen. Hvor man for det meste skyldes de forhold utenfra som kom skyldende inn over oss, som den galopperende inflasjonen i Mellom-Europa for eksempel. For den sluttet ikke ved krigen. Og de gjentatte børskrakk i USA. Arbeidsledigheten spratt opp og ned som en jojo, men lå stort sett på et nivå som vi knapt kan ha sett maken til tidligere. De politiske spenningene var således til å ta og føle på. Det dirret så å si i luften. Typisk er at begrepet de glade 20-årene i utgangspunkt faktisk var sarkastisk ment, mens begrepet de harde 30-årene forteller sin virkelighet. Skjønt oppturer fantes selvsagt også, i form av enkeltbegivenheter som rykket folk ut av hverdagen og ga dem et positivt pust fra den store verden. Jeg kan for eksempel nevne
Roald Amundsens ferd over Nordpolen med luftskipet Norge i 1926, der mannskapet kom hjem igjen til Norge med Bergen som første havn. Til øredøvende jubel fra mange tusen fremmøtte bergensere, eller landsutstillingen rundt Smålångaren sommeren 1928, med 700 000 besøkende i løpet av 4 måneder. Slike landsutstillinger hadde vi forresten også hatt i 1898 og i 1910. Vender vi tilbake til hverdagen, var det først helt mot slutten av 1930-årene at de konjunkturmessige, og derved også de arbeidsmessige, og derved også de politiske forholdene begynte å stabilisere seg så noenlunde. Så egentlig pekte pilene forsiktig oppover, vil jeg si, frem til 9. april 1940. Da de tyske okkupasjonsstyrkene seilte inn Byfjorden, for å ta Bergen som eksempel, grytidlig på morgenen, forsøkte riktignok Kvarven og Hellen å gjøre en heltemodig motstand. Men hva hjalp nå det da mot hele det tyske krigsmaskineri? I praksis var det bare for de to tyske øverstkommanderende, generalmajor Hermann Tittel og viseadmiral Otto von Schrader, å stige i land, gå opp på Bergenhus og derfra overta kommandoen over byen. Så kom den tyske sivile administrasjonen på plass, direkte underlagt Reichskommissær Josef Terboven i Oslo, og kommunens lokale administrasjon og alle andre institusjoner ble sakte men sikkert i praksis fratatt all makt. Dette er vel også typisk for resten av okkupasjonstiden. Det var så godt som ingen krigshandlinger. Det var ikke det som plaget oss først og fremst. Det var den ideologiske og psykologiske undertrykkelsen vi led under. Mangel på frihet til å gjøre, til å si, ja nesten til å tenke hva vi ville. Det var en belastning som også det som vi knapt kan ha muligheter for å forestille oss i dag. For øvrig er vel okkupasjonsårenes hendelser dokumentert så grundig andre steder at det tør være unødvendig kanskje for meg å gjenta dem her. Men noen enkelthendelser må vi selvsagt også ta frem der. Jeg kan således nevne de engelske luftangrepene i juni 1940 og ikke minst i oktober 1944, der blant annet 61 barn fra Holen skole omkom, og der kvartalene fra Nøstet strøk med. Men først og fremst må jeg nevne eksplosjonsulykken klokken 8:49 den 20. april 1944. Selve eksplosjonen var ille nok, da 120 tonn sprengstoff som ellers skulle til Finnmark, gikk i luften, ombord i frakteskuten Forbode. Som tegn på sprengkraften der, kan vi merke oss at skipets anker havnet på toppen av Sandviksfjellet. Et bitte lite øyeblikk var det mulig å se bunnen av vågen, og ildsøylen derfra sto 30 meter til værs. Kanskje enda viktigere for byen var de raseringer som eksplosjonen gjorde på begge sider av vågen, men kanskje særlig på Nordnes. Og derved har vi også overgangen fra selve okkupasjonstiden til tiden som kom etterpå. For utbedringen etter eksplosjonen
var det jo etterkrigstidens oppgave å løse. Så straks fredsrusen hadde lagt seg så noenlunde, var det å spytte i nevene, brette opp ermene og ta fatt på hverdagen nok en gang. Også da rådet en stemning som dagens begrensere kanskje har vanskelig for å sette seg inn i, men nå med motsatt fortegn, så å si, i forhold til krigen. Nå var det et samhold, et fellesskap, en tone av optimisme og fremtidshåp som preget vårt land, som sjelden vi ellers har opplevd. Alt gammelt og uhensiktsmessig skulle bort, og det moderne samfunnet skulle bygges. Igjen kan Nordnes kanskje være et slående eksempel, for allerede året etter fredsslutningen kom det to reguleringsplaner for hele halvøyen pluss Nøste, som forutsatte riving av all den gamle trebebyggelsen som skulle erstattes med moderne blokker i en slags såkalt spennende blanding, heter av stående og liggende klosser. Hva den bestod i, ser vi i dag i feltet fra Strandgaten mellom Holbergsallmenning og Sliberg. De delene av Bergen som vi nå viser frem med størst stolthet til våre gjester. Slik skulle hele ellers Nordnes og Nøste bli. Som bekjent var også Bryggen sterkt utsatt for saneringsbølgen. Men paradoksalt nok var brannene der i 1955 og i 1958 og de etterfølgende utgravingene der dets redning. For endelig forsto begrenserne flest hva vi der var i ferd med å miste. Etter hvert så hjalp nok det også den øvrige gamle bebyggelsen. Fra slutten av 1960-årene og særlig inn på 70-tallet fikk vi en klar holdningsendring som ikke bare så slum og gelendighet i den gamle trebebyggelsen, men også sjarme, miljø og trivsel. Hvis den bare ble istandsatt på en god måte, da stanset rivingshysteriet egentlig nokså brått. Parallelt med dette må jeg også få peke på den store utbyggingen som skjedde i det som ble hetende Søndre bydel, det vil si Haukeland, Landås, Mannsverk osv. Dette ble regnet som så godt som jomfruelige områder, og områdene ble innlemmet i byen riktignok allerede så tidlig som i 1915, men bortsett fra Solheimsviken, som ble en egen bydel for seg, tok utbyggingen der liksom ikke av før langt ut i 1930-årene. Så kom krigen, og planene ble ikke realisert før i 1950, 60 og 70-årene. Da kom Fyllingsdalen med også. Og i 1972 fikk vi så kommunesammenslåingen, og brått var det uendeligheter av land å ta av. Da fikk vi også det kanskje mest typiske trekk ved moderne byutvikling, nemlig bydelssentrene, som konkurrerte med bysenteret i oppmerksomhet. Først kom pioneren Sletten, så oasen i Fyllingsdalen, så Loddefjord, Lagunen og Åsane senter. Det startet selvsagt med handel, men så kom også en rekke offentlige tjenestetilbud på med på lasset, fritidstilbud, sosiale tilbud og til slutt kulturtilbud. Da var det ikke lenger samme grunn for folk til å dra inn til sentrum. Dette med kommunikasjon bydelen imellom ble det også snart et problem. For fra ca. 1980 av ble det tatt et krafttak i det som ble kalt for et tjenlig veinett, altså bilbasert da.
det holdt ut sånn cirka i 20 år, så forsto man at man ikke kunne veibygge seg ut av problemet, og begynte å tenke bane i stedet for. Alt som var av baner hadde man lagt ned i 1960-årene, men nå ble slike høyaktuelle igjen. Derved er vi også inne i, på mitt siste punkt i denne fremstillingen, tiden fra årtusenskiftet og frem til i dag. Det har skjedd mange ting i denne perioden, men vi kan vel kanskje enes om at skal vi trekke frem en av dem, så må det bli bybanen. Riktig nok gjennomførte vi både et vellykket kulturbyår og innførte byparlamentarismen, begge deler i år 2000. Men begge disse falt også temmelig fort ut igjen av folks bevissthet. Det som er blitt stående er faktisk bybanen. Først gikk det 10 år med politisk tautrekning, planlegging og bygging. Så ble bybanens første trinn åpnet mellom Byparken og Nesttun i juni 2010. Neste trinn skulle så gå til Åsane, men der stanset den opp på bryggen. Til slutt måtte Åsane vente, og Fyllingsdalen komme først. Åsane-folket virket egentlig ikke så veldig misfornøyd med det. Generelt sagt kan en vel si at alle var enige om at en kollektiv løsning måtte presse seg frem, både ut fra de trafikale og ut fra de forurensningsmessige grunner. Det gikk ikke lenger med privatbil. Men ikke alle er enige om at bybanen er den mest optimale kollektive løsningen. Noen av oss kan også se for oss andre løsninger. Men den generelle diskusjonen omkring kollektivløsninger er de siste årene blitt fullstendig overskygget av hvorvidt en kort banestrekning av den skal gå over bryggen eller ikke. Gjennom 2 kommunevalg har det vært hovedtema, og det måtte vel en hel verdensomspennende koronapandemi til for å få oss til å tenke på noe annet enn bybanen over bryggen eller ikke. Men bare vent. Bybane eller bryggesaken kommer nok frem igjen. Så la oss si med Linda Eide, siste ord er ikke sagt om den saken. Derimot er siste saken sagt i min forelesning. Takk for meg. Thank you.